tøff mot meg, jeg sier kom, kom. Spark det vekk med meg, og vi kan ha det bra. Ta sats I lag, det sånn vi gjør. Og hvor mye jeg enn får spark I vei, bedre å slå og spark I vei med deg. Kom igjen og slutt å prate, spark I vei som det karate.